Hvis du vil at de skal vinne, så budskapet fra ekspertene veldig, veldig klart. Ikke gjør noen ting! Ja, da var jeg klar for dagens tur. Tenkte jeg skulle prøve å gå litt på veien. Og hvis vi ser det kommer folk, så går det jo bare an å skifte side eller gå midt ut i veien. Så vi prøver det. Det er faktisk 20 grader, så jeg går bare i skjorte. Skjorte og munnbind. Det er litt kjedelig å filme hele turen. Jeg tror vi klipper til med nærmest parkvesenet. Nå der skal parkvesenet på jobb. De har mye å gjøre. For forfallet i området er, ja, det har jo stått uten stell siden siste dagen de var ute og stelte var morgenen 14. mars. Siden har det bare stått og forfalt. Men nå ser det ut som de skal ut nok som mannsterke. Prøver å få begrenset naturen sånn at det blir plass til ungene til å leke i parken. For selve lekeplassene, de er jo naturlig nok avstengte. Ja, dere hører de er i gang med klippemaskinen på venstre side av oss her. Og her har de startproblemer med beina og bilene sine, ser det ut til. Nei, jeg tror de har planer om å gjøre alt bedre for de som skal oppholde seg i parkene. Det er det ingen tvil om. Kommer det gående noen i parken der? Det ser litt løye at jeg har satt opp et sperrebånd der. Ja. Men det er ikke sånn at det ikke er lov å gå i parkene. Jeg trodde de hadde gjort enveis kjørte, men det kan jo heller ikke stemme, for der kommer det jo en jogger motsatt vei. Nei, jeg må si, jeg skjønte ikke helt den der. Men etter det du så i går, så det ut som de gjorde enveis kjørt. Kommer jo forbi en av de barene som kommer til å slide voldsomt. Det er ikke det at jeg tror de blir avkrevde noe husleie eller noe sånt nå. Sikkert ikke i det hele tatt. Men bare det å hele tatt komme seg i drift igjen. Du vet, de ligger jo så langt ifra folkeskikken i dette industriområdet. De har jo en nydelig uteterrasse. Hadde gjerne vært der i helgen. Hvis det hadde vært åpent.
hadde sikkert vært en tur i Medellin og spist kylling. Kanskje vi skal se om vi kan minnes litt av det. Nå er vi ferdige med denne turen. Altså, enveiskjøring i parken nå, ja. Du ser det. Helt tydelig skiltet det. Og så innkjøring forbudt den veien. Så det er akkurat sånn som jeg foreslo at det skulle gjøres. Så det er vel neppe mitt forslag de har hørt på. Men det er i hvert fall det eneste fornuftige. Det er å ha enveiskjøring. Jeg ser det kommer to stykker mot oss der, så da vil jeg skifte siden av veien i god tid før den treffer de. Jeg ser endre skifter ikke siden, men han bør jo heller ikke gå forbi de. Selv om de går i parkvesenet sine klær og sannsynligvis ikke har virus. Og nå skifter endre også siden. Det er mest fornuftig. Og ikke ta noen sjanser. Ja, vi er jo akkurat med den skolen i distriktet vårt. Der er det jo... Der er det ikke noe aktivitet. Spanske skoler, de åpner ikke før i... Ja, tidligst før i midten eller slutten av september. Så her er det ikke aktivitet. Og heller ikke planlagt aktivitet på månedsvis. Slutten av september, tidligst. Normalt så kunne vi jo gått oppe på dette jordet her, men nå er det så høyt gras at det er jo ikke på noen måte mulig. Men det vi kan gjøre nå, det er vel egentlig bare å snu. For når vi kommer til akvedukten der, så er vi 850 meter hjemmefra. Det vil si at vi kan gå 150 meter lengre enn hvis vi kunne gått oppover. Da ville vi ikke øke avstanden. Og vi ville få blitt inn forbi den grensen på 1 kilometer. Men vi får gå enten i parken eller i kanalen på veien tilbake. Ikke kanalen i går, så kanskje vi skulle prøve den enveiskjørte parken. Her har det i hvert fall vært ute og klippt. Men dere ser, det er jo skikkelig. Naturen har tatt skikkelig over her. Bortimot ufremkommelig har det blitt. Ja, vi går parken tilbake. Siden den nå er enveiskjørte, så burde det være sikkert nok så tidlig på morgenen. Jeg ser fortauet også. Lenger her nede har de skiltet one way på. Det er fornuftig. For at folk skal komme mot deg, det er veldig lite ønske. Så ja, det er veldig bra at du nå bare har lov å gå den ene veien. Her er jo en av lekeplassene, så dere tydelig ser at det sperrer av
For du vet, ellers så måtte det jo være noen der og vaskte alle lekeinstrumentene og hver unge som hadde vært der. Så da er det bedre å sperre det av. Og derfor er det viktig at det er et tilstrekkelig med klipt område i parkene, sånn at ungene i det minste kan leke litt på egen hånd. Nå kommer jeg inn der, men jeg vet ikke om man har tenkt å gå inn i parken. Den går sannsynligvis fortere enn oss, men jeg får ta sjansen. Eller gå et stykke ut på graset hvis jeg skulle se den. Han er fornuftig. Han tar og kutter av og kommer inn på stien før oss. Så hvis det bare går litt langsomt nå, så får vi en betryggende avstand til han. Akkurat ser han går i shorts. Det er som sagt ikke akkurat iskaldt. Men det er ikke sol heller, så det... Ja. I går var jo en... Kunne ha vært en fin dag. Hvis det bare hadde vært mulig å komme seg ut på tur. Veldig bra temperaturer det var i går. Der er dessverre noen som ikke har fått med seg dette her enveisretningen. Så her kommer der en som går helt ulovlig. Hun går feil vei. Det synes jeg er skikkelig utidig. Hun skal følge smittevernsreglene. Ikke gjør sånt. Når man snakker om overgrodde ting, så må man nesten se her. Dette her er jo en grusbane, egentlig. Men ikke så mye som minner om grusbane her nå. Det vokser jo til og med svære trær opp ifra grusbanen. Ja, da er vi faktisk hjemme igjen da. Det har gått bra, vi har ikke hatt for mye nærkontakt med folk. Det var jo to stykker som klarte å jogge feil vei. Det var jo ikke noe kult å se. Men ellers så har vi i hvert fall fått lite grann trim i dag. Det er masken siger ned hele veien. Men det er sånn forferdelig å ha sånn. Det fører bare til brillene, det blir jo helt tedogde. Nei, dette er ikke noe kjekt. Men derimot, å spise kylling i marmadien, det er kjekt det. Normale år, da åpner Noahs Ark på stranden i Medellin 1. mai. Og med sånt vær som vi hadde her i går, da hadde vi garantert vært der i går. I dag så ser det litt verre ut med været. Det har kommet mye skyer, så jeg vet ikke helt om det blir forsvarlig med noe uteservering på trappen her. I dag så kan en del restauranter åpne, men bare for takeaway. Og det er jo svært få restauranter som det hele tatt opererer med takeaway. Det gjorde de jo på stranden i Medellin da, takeaway. Men de har nok ikke bygget opp det for takeaway akkurat. Jeg har tatt av meg masken nå, så jeg står på trappen hjemme. Den er veldig ubehagelig å ha på, og
Ja, gjør jo at når du snakker så høres det litt rart ut. Det høres ikke klart definert ut. Vi hadde nok vært på stranden i Medellin, ja. Men det er klart de har ikke bygd opp det nå. Det har ikke vært mulig. Og sånn som det ser ut så kommer det vel neppe til å kunne åpne i det hele tatt i år. Så vi fornøyer oss med noen hyggelige minner fra i fjor fra stranden i Medellin.
folk har bare ikke forstått det. At disse går ulovlig vei. Hun går rett vei. De to der som går ut til venstre går feil vei. Skal vi se nedover. Da kommer det enda en som går feil vei. At ikke folk kan forstå det. At det er enveiskjøring i parken nå. Ærlig talt, dere må skjerpe dere. Skal vi se på været i strømmen hos Ove? Hvis vi ser på disse her, så ikke rett og slett ikke forstår vanlige trafikkskilter. Det er jo så tydelig å forstå at du skal gå en vei. Alle må jo klare å forstå det. Ja. Når jeg treffer han to uskyldige, så jeg ser hvor nær de går hverandre. På grunn av at han idioten ikke klarer å gå rett vei. Ja, så var det morgen igjen, og det er mandag. Og det er altså treet nå sprunget ut, så våren er nok kommet, ja. Det skal være sånn cirka 11, kanskje opp mot 12 grader i dag. Og nattemperaturen har steget opp mot 4 grader. Vinden kom fra nord i dag med cirka 4 meter i sekund. Det skal ikke regne, det skal bli litt overskyet, sånn halvskyet. Men for så vidt en grei dag. Solen kommer til å gå ned 21 minutter over 21. Ja, ikke sant? Tenkte det samme. La meg si på en annen måte. 21 minutter over 9 i kveld. Ha en riktig, riktig bra koronadag. Hei, hei. Eller, la meg si på en annen måte. Hold dere vekk fra koronaen. Takk til Sigurd og takk til Ove for værrapportene. Da ble jo denne videobloggen en værblogg også samtidig. Og så vil han jo også bli vist i dagens kaffeblogg. Og hvis du ser dette i dagens videoblogg og har tenkt å se kaffebloggen etterpå, så må jeg bare si at videobloggen slutter her, mens kaffebloggen den vil fortsette litt til. Så da vil jeg bare, for dere som ikke ser videre, dere som ser videobloggen og ikke skal se kaffebloggen, eller hvordan det nå blir, ha en koronafri dag alle sammen.
gives way, and suddenly it's day again. The sun is in the east, even though the day is done. Two suns in the sunset. Have any art, you're pretty much lost. Hvis du vil at de skal vinne, så er budskapet fra ekspertene veldig, veldig klart. Ikke gjør noen ting!